Ja, Kjetil Knudsen, det både klemming og brede smil på guttene dine nå. En 1-1 her I Vilnius, så dere klare for playoff I Champions League. Hva tenker du nå? Jeg tenker jo at vi fikk jo den reisen vi kunne håpe på. Litt rotete, litt nøle første omgang, synes jeg. Vi var ikke gode nok til å håndtere vendingsspillet deres, så det blir jo en kamp vi forsvarer oss, men jeg føler vi har bra kontroll, og så målet litt sånn. Et symptom på hele omgangen der vi står litt og ser på hverandre I stedet for å ta det ansvaret og gå inn og avverge situasjoner. Endrer vi presset I andre omgang og det, så får vi scoring og så får vi utvisning og da blir jo det bare en transportetappe der vi får rullert litt og vi får brukt lite krefter. Så det var jo det, selve kampen og så jo det at vi på en ny reise med Bodø-Glimt som vi da ikke har vært med på før. Vi røk I første runde I Champions League I fjor, nå vi altså I playoff. Og det helt fantastisk. Det ikke mange som hadde trodd det, tror jeg, når de så Glimt på det dårligste I denne sesongen. Men vi har klart å jobbe hardt, vi har klart å bygge kraft igjen I dette laget, og vi nå på et nivå som betraktelig høyere enn det vi var på I slutten av vårsesongen rundt Molde og litt før det. Så det utrolig deilig å se, for det at jeg må innrømme at jeg var bekymret en liten periode der for hvordan vi så ut, og det var lite kraft og det var lite DNA til Bodø-Glimt igjen der, men nå vi der, og nå det en playoff på, så det blir tidenes kamp på Aspmyra, så alt annet enn smikker fullt ikke å tenke på en gang. Det veldig mange som bryr seg om at det blir både Champions League-hymne og stadion blir dekorert I Champions League sin blåfarge og så videre og så videre. Det et sånt ting som opptar deg, eller synes du ikke det så viktig? Jo, det forteller jo noe av det vi med på. Den hymnen tror jeg alle har et forhold til. Og Lille Glimt, jeg tenker tilbake også når vi var I Roma og reiste til stadion 70.000, det var mer enn I lokaloppgjøret mot Lazio, så vi har nå bygget en respekt litt ute der og noe av det vi har vært med på, den erfaringen og alt vi har gjort nå, det skal vi bruke inn mot de kampene som kommer nå, både I forberedelser og så må vi virkelig bare lade på alle sylindrene vi har og klare å gjøre den beste prestasjonen vi har gjort, det må være inngangen til den kampen. Alt å vinne og ingenting å tape. Men det blir jo en fantastisk opplevelse for alle som heier på Glimt. Ja, det blir det. Og uansett hvordan det nå skulle gå I playoffen, så man sikret ikke bare gruppespill, men nå minimum Europa League, altså et nivå over der man var I fjor. Det sier vel også litt om stegene laget dette har tatt. Ja, og det tror ikke det var mange, så det trodde jeg for noen måneder siden. Vi røk I første runde I fjor, men vi fikk en fantastisk reise I Europa. Altså, det bare å hylle spillerne for den jobben de har gjort, og at vi har snudd en trend, og litt på det sporet som vi håper og ønsker at vi skal være på. Det all honnør til en fantastisk spillergruppe. Det de som fortjener den største hyllesten I dag når vi har kvalifisert oss til den kampen. Ja, vi gleder oss veldig. Gratulerer igjen og lykke til. Like så.